Hva har du på nå? Men nå har fått større fisk enn meg. Ja, jeg tror ikke den er større enn din, men nå er nærheten, ja. Ligger den på tverrene, jeg hører der nå. Det er sånn mellomvatten som jeg har svømt inn i. Ah. Oi! Nei, men der er jo senda di, ikke? Der er blinken din nå. Ja, da fikk jeg igjen sluken min da. Jeg har bitt på begge, så ut sånn.